Jeg vil starte med å si at dette er en veldig vanskelig sak. Det er mye hensyn å ta i forhold til pårørende i saken, og ber media også håndtere saken nærmest av den grunn. Innledningsvis å si at vi har gjort oppmerksom på, eller vi har sett i mediene at enkelte av mediekanalene har offentliggjort navn på avdøde. Av den grunn har vi vært i kontakt med pårørende i saken, og vi har fått i dialog med de, kan gå ut og bekrefte at det er advokat Tor Skjærvik som ble skutt og drept i Oslo i går. Siktet i saken er som sagt i 30-årene. Siktet og avdøde er i en nær relasjon. Jeg har som sagt allerede gitt uttrykk for at dette er en vanskelig situasjon for familien, og jeg ber dere ta hensyn til dette. Derfor kommer jeg ikke til å gå inn og si noe mer om siktet i saken, utover det jeg har gitt beskjed. I natt så har etterforskningen pågått for fullt. Det har vært kriminalteknikere på stedet, det er gjennomført innspørring i nabolaget, og det er tatt gjennomført vitneavhør. I dag vil det være sentralt for politiet å avhøre siktet i saken. Der det blir det selvfølgelig være sentralt å høre hva er foranledningen og hva er motivet for hendelsen. Vi kommer også til å fortsette avhør av sentrale vitner i saken og gjennomføre videre tekniske undersøkelser. Det er også svært viktig for politiet at vi følger opp og har tett kontakt med pårørende i saken, og jeg gjentar for dere at det er også medier om å ha nevnt som hånd på hva som uttales i saken med hensyn til pårørende. Jeg kommer ikke til å gå mer i detalj om saken her nå. Vi er i innledning på at vi skal gjøre sentrale vitneavhør, og gå i detalj nå, det vil kunne påvirke etterforskningen. Det er gjort en kort samtale med siktede på stedet i går kveld. I dag ønsker vi å gjennomføre formelt avhør. Og det er advokat Ellen som oppnevnes å forsvare til siktet. Nei, det vil jeg ikke komme inn på nå. Det kommer til å bli sentralt i det avhøret som skal gjennomføres i dag. Kan du si noe om hendelsen på slutt dere oppfatter at det har vært her nå? Nei, det er for tidlig å kommentere det. Jeg gjentar at det er en person som er skutt og drept i en leilighet i Oslo i går kveld. Vi har nå gått ut og bekreftet navn på avdøde, og vi kommer til å fortsette med veldig sentrale etterforskningsskritt i dag, så vi må komme tilbake til det. Hvis siktet det blir fremstilt for varetekt? Siktet det er besluttet fremstilt for varetekt. Det er politiadvokat Anne-Marie Hustad som er politiadvokat på saken, og han blir fremstilt for varetekt i morgen. Ja, det er en familierelasjon, men går ikke ytterligere inn på hva vi legger i denne relasjonen. Men det er der etter hensyn til dette. Det er en veldig vanskelig sak for pårørende. Kan du si om vi responderer videre nå? Vi fortsetter med fullt drapsteam og gjør alle nødvendige undersøkelser for å opplyse saken. Og som sagt, så blir vi sentralt å få et godt avhøret sikkert. Hvilke andre? Nei, det er for tidlig å kommentere det utover det vi har sagt her nå. Det vil kunne påvirke etterforskningen hvis vi går mer i detalj. Hvilke andre typer undersøkelser er det dere skal gjøre nå? Ja, det blir sentralt å ta vitneavhør og siktet avhør. Det er også gjort beslag i saken. Politiet gikk i går ut og bekreftet at det er tatt beslag blant annet i et skytevåpen. Og undersøkelser rundt dette blir selvfølgelig sentralt. Det blir også et tema i avhør av siktet. Har dere per nå noe inntrykk av hvor godt opplyst saken er, og det er mange vitner til hendelsen? Vi mener at vi vil få god oversikt over saken når vi har gjort de etterforskningsskrittene som er planlagt per nå. Så innen så tidlig innledning til saken, så har vi god oversikt. Hvor mange personer til stede? Det er flere personer som er til stede i leiligheten, og det er sentralt ta avhør av dem, og der forstår også da at det er også viktig å hensyn ta disse vittnene.
Vittner har beskrevet et hendelsesforløp som skjedde delvis innendørs, delvis utendørs. Kan du si noe om det? Nei, det vil jeg ikke gå nærmere inn til Perni. Jeg har ingen grunn til å si noe om det Perni. Det må vi komme tilbake til. Vi vet ikke hva som motiv eller foranledning i det hele tatt til hendelsen. Det blir sentralt i avhør av blant annet siktet der. Nei, det altså informasjon som jeg må komme tilbake til når jeg har fått bekreftet mer informasjon rundt det. Du sa det hadde vært en samtale? Nei, det kan jeg heller ikke svare på. Men jeg har ikke hørt annet enn at han er positiv til å lese avhøret. Er deres inntrykk at siktelig ønsker å samarbeide med politiet fremover? Ikke noe annet inntrykk enn at han vil det. Er det løsnet skudd utendørs i forbindelse med saken? Jeg kjenner ikke til at det er løsnet skudd utendørs.